Hei alle sammen, velkommen til Hansens hage. Nå begynner en ny såingssesong. Alle vinduskarmer og bord blir snart opptatt med små planter. Vi håper å få sterke og vakre planter med fine blader og blomster. Hva krever frø for fruktspiring, og hva trenger små planter for god utvikling? Først og fremst riktig temperatur. Temperaturen bør være mellom 25-30 grader før frøene begynner å spire. Når de første bladene kommer, må temperaturen reduseres til 15-18 grader. Det påvirker utvikling av rotsystemet, og småplanter blir sterkere. Hvis planter står under 25 grader hele perioden, vokser de fort, men får svakt immunitet. Så pass på riktig temperatur. Småplanter vannes ikke mye. De tåler ikke altfor mye vann, ellers kommer mygg. Planter blir svake og ser syke ut og dør av sykdommer. Planter kan dø også ved vannmangler. Anbefales å vanne småplanter litt etter litt, enten før klokka 9 eller etter klokka 18. Vann rundt planter helst ved kanten av krukken. Du kan dusje planter ved behov, bare husk at det gjøres tidlig på morgenen eller om kvelden, og aldri ved direkte sollys. Lys er den tredje viktigste faktoren for utviklingen av småplanter rett etter spiring. Uten lys er det en risiko for å få svake, slengete planter som mangler utvikling. Dessuten har slike planter svak resistens mot sykdommer og infeksjoner. Når små planter begynner å vokse, krever de lys fra 10-14 timer per dag. Enten er det sol eller kunstige lys. Verken næring eller gjødsling før prikling for å unngå å brenne røtter. Den første næring gis om 10 dager etter prikling. Det var alt for i dag. Takk for at du ser på min video. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner, skriv din kommentar nede. Lykke til, og vi ses. Ha det bra!